Vi er en produksjonsbedrift, så vi lager økologiske planter. Men alt vi gjør er økologisk. Det er grunnstein da, i bedriften. Grunnen til at vi vil gjøre alt økologisk er jo fordi vi er glad i natur. Og vi vil ta vare på naturen. Og det er den måten som er morsom å dyrke på. Det er mye mer utfordrende fordi du må ha mye mer kunnskap om planter og jord og klima. Alt du gjør krever mye mer kunnskap. Det handler ikke bare om å ikke bruke kjemikalier, men det handler også om å ikke ha bruk for kjemikalier. Altså, vi jobber jo veldig mye i en bransje som ikke er økologisk, fordi vi selger mye til den vanlige grossistleddet. Og vi håper jo selvfølgelig at det skal bli mer normalt å selge økologisk, men også at gartnerprodukter da, må verdsettes høyere. For i dag så er jo det en bransje som sliter, og gartneri legger ned akkurat på samme måte som gårdsbruk. Så vi jobber jo for å få opp prisen på varene og verdien på produktene vi produserer. Altså, grunnen til at jeg driver gartneri er jo fordi at jeg alltid har vært glad i planter. Jeg hadde stueplanter på rommet mitt da jeg var liten, og jeg har alltid vært glad i natur. Og jeg er for så vidt også glad i dyr. Men naturen er viktig, og det å holde på med planter det er veldig tilfredsstillende. For det krever mye kunnskap, og det er veldig gøy når det lykkes. Og det er et like stort mirakel hver vår når de er frø og spirer. Det vi virkelig brenner for, det er å produsere mat. Og den veien er vi jo mer på vei nå, i og med at markedet har forandret seg, og det med å dyrke selv da, har virkelig blitt i vinden. Så vi driver jo også både med formidling og har kurs, hvor vi formidler det her med hvordan man kommer i gang med en økologisk kjøkkenhage. Og vi har begynt å dyrke tomater og agurker i drivhus. Og vi har også andelslandbruk, sånn at folk virkelig kan skjønne det her med mat og hvor essensielt det er i livet. Jeg heter Birgitte Udå Dahas, og jeg er gartner her på Dahas Gartneri.